Koronapandemien har satt landet på prøve på mange måter. Smittevernhensyn gjør at rammebetingelsene for samfunns- og arbeidsliv er dramatisk endret. Hvordan har koronasituasjonen preget møtene mellom brukere og etater i denne situasjonen? Hvordan utfordringer og muligheter ser vi? Her er tema for årets konferanse Bruker møter etat. Velkommen hit. Navnet mitt er Jan Arve Strand. Jeg skal lede dere gjennom programmet i dag. Til daglig så er jeg avdelingsdirektør for samfunnsavdelingen på NAV i Trøndelag. Dette er en livesending, og når det er livesending så kan jo skje ting underveis som vi ikke har planlagt. Men vi satser på at ting går som planlagt. Det tekstes og det tolkes, så vi skal prøve å snakke tydelig og rett, sånn at det blir med. Koronapandemien startet som en helsekrise, og gikk brått over til en arbeidsmarkedskrise. Krav om sosial distanse førte store endringer i livet til mange. Legekontor og sykehus ble stengt for dem som ikke har avtale. Mange fikk avlyst planlagte undersøkelser og operasjoner. Sykehusene fikk vakthold ved inngangsdøren. Helsemyndighetene forberedte seg på dramatiske smittetall. Mange fikk sin første erfaring med videokonsultasjon, både helsepersonell og pasienter. Barnehager og skoler ble stengt for dem som ikke hadde foreldre i samfunnskritiske jobber. Samtidig så skulle tilbudene opprettholdes for unger med spesielle behov. Mange måtte kombinere hjemmekontor med barnehagebarn i huset. Noen måtte benytte seg av utvidet perioder med omsorgspeng, syke barnedager. Skoleungene fikk plutselig undervisning digitalt. Både lærere og elever, foreldre og andre hadde en voldsomt bratt digital læringskurve. Her hjalp mange av oss. Klart alle å henge med bare her. Mange klarte nok mer enn de hadde trodd på forhånd. Vi har hørt at noen har klart seg bedre i denne digitale tida, mens noen har slitt med å henge med. Deler av næringslivet fikk yrkesforbud. Grensene ble stengt. Sosial distansering endret rammebetingelsene dramatisk for mange næringer. Ansatte og lærlinger ble berørt. På det meste så har rundt 400 000 nordmenn vært registrert hos NAV som permittert eller ledig arbeidssøkere. Fra midten av mai så fikk vi gradvis gjenåpning til barnehager og skoler, og etter hvert samfunn for øvrig. Her har gitt oss nye utfordringer. For nå kan det skje raske skifter knyttet til lokal smittesituasjon. Samtidig så har vi fått større personlig ansvar. Vi må være flinkere til å holde oss hjem med småsymptomer som vi tidligere har akseptert i kombinasjon med jobb og skole og barnehage. Og her sitter vi og har digital konferanse. I stedet for å være samlet på Stiklestad, sånn som vi bruker også, når vi arrangerer brukere og etat møtes, så er vi nå på web. Litt rande om opplegget for denne økta. Vi skal prøve ut litt ulike varianter av formidling. Det vil også gjenspille litt rande hvordan denne perioden med koronapandemien har vært for oss. Noen innslag vil formidles her fra møterommet Stiklestad på Statens hus på Steinkjer. Noen innslag er spilt inn på film i forkant. Og noen innledere er med oss på direkten digitalt. Programmet har dere jo fått tilsendt, så det har dere sett. Vi skal holde oss til oppsatte tiden, og vi skal etter programmet prøve å runde av 12.30. Vi skal også ha en pause midt inne i programmet. Vi starter med et innlegg fra helseperspektivet. Koronapandemien førte til at helseforetaket måtte ta i bruk videokonsultasjon i storskala. Hvordan har erfaringene vært med det? Vi skal få presentert erfaringer både fra helseforetaket og etterpå fra brukersiden. Først ut er Åse Mette Halldorsen fra helseforetaket som er med oss på Teams. Vær så god.
Hei, jeg heter Åse Mette Haldorsen, kvalitetsrådgiver i Helse Nord-Trøndelag, og jeg skal si litt om erfaringene vi har gjort oss med videokonsultasjoner. I Helse Midt-Norge så er det jo til sammen 42 000 videokonsultasjoner som er gjennomført hittil i år. I Helse Nord-Trøndelag så har vi nesten 5 000, og som er fordelt på de to sykehusene. I motsetning til 2019, da vi hadde 12 stykk. Og hvis vi ser på videokonsultasjoner, hvordan utviklingen har vært per uke, så skjedde det jo noe i uke 12. Det var 16. mars. Og vi ser jo en stigning i antallet under koronaperioden, hvor vi var nedstengt. Hvis vi ser på hver uke, så ser vi jo at vi på det meste hadde rundt 400 konsultasjoner per uke. Da var fokuset på å se hvordan vi best mulig kunne ivareta pasientene når de ikke kunne møte fysisk på sykehuset. Og videokonsultasjonene ble jo en fin mulighet til å få kunne følge opp pasientene uten at de kom hit til oss. Nå jobber vi jo med at antallet skal ta seg opp igjen etter ferien, så det blir jo en utfordring fremover å se hvordan vi kan gjøre det. Men vi har jo startet litt før det. På sårpoliklinikken på sykehuset Namsos så er det sykepleier Monica som tilbyr kompetanse på sårbehandling. Hun startet allerede i 2018 med å tilby videooppfølging, et samarbeid mellom poliklinikken og kommunehelsetjenesten. På den måten så kan pasienter med kroniske sår slippe å møte behandling på sykehuset, men følges opp der de bor. Det reduserer belastningen for pasienten for transportmiddel og gjør at pasientene kan få et likeverdig tilbud der de bor. Og på sykehuset Levanger så er det teamet på poliklinikken der som følger opp pasienter med søvnapne. Pasienter med søvnapne bruker CPAP-maskin og følges opp fra sykehuset med et verktøy som heter For Airview. Sykepleierne på poliklinikken kan følge opp og stille inn CPAP-maskiner uten at pasienten trenger å møte fysisk. Da kan de treffe helsepersonell på Skype eller telefon. Og mange av herrene her er jo i yrkesaktiv alder, så de slipper også å ta seg fri fra jobb. Og fra fysisk møte til video, hva er det som skal til? Vi har spurt behandlere som har startet opp med video eller telefon. Og vi har da fått 65 svar tilbake. Og det er jo en del som skal til, og en del faktorer som må være på plass for at vi kan komme i gang. Pasienten skal få et likeverdig tilbud over video i telefon, og kvaliteten på behandlingen, det er viktig. Samtidig så har pasientene et reelt valg, at de kan takke nei hvis de heller ønsker å komme til fysisk time. Og for behandlerne så er det også viktig at andre ansatte har hatt suksess. Det vil si at kollegaer har tatt i bruk det og har gode erfaringer med at det fungerer med akkurat denne pasientgruppen. Og så må behandlerne være trygge på at det tekniske rundt fungerer. Det må være tilgang på headset og kamera, og det tekniske med å kalle inn på en sånn videokalender, det må også fungere. Og så må det være en bestilling fra leder. Ledelsen må si at dette her er noe vi skal satse på, dette her skal vi gjøre i vår avdeling. Og så har vi spurt dem, når du har valgt å bruke video- eller telefonkonsultasjon i stedet for fysisk oppmøte da, hva var årsaken til det? Og da ser vi at aller fleste, 95%, har svart at hensynet til smittevern og covid-19, det var aller viktigast. Men også at det er lang reisevei for pasientene, det er viktig. Økonomi eller spart tid, det er ikke en motivasjon til å velge video. Og det er også viktig at pasientene etterspør det og er fornøyd. Og så ser vi at ungdommene som er mer vant til Skype,
For dem så er det et naturlig valg å velge video, og mange av dem er også glad for å slippe å komme på sykehuset. Hva var årsaken til at du valgte video da, i stedet for telefonkonsultasjon? Jo, og her hadde de flere valgalternativ. De fleste av dem svarer det at videokonsultasjoner det gir en bedre kommunikasjon med pasientene. Og også det at du får bedre kvalitet på pasientbehandlingen, men også det at du har mulighet til å dele skjerm. Når du deler skjerm med pasientene, så kan du se den andre, og det er en fordel, men også at du har mulighet til å dele skjermen, sånn at du kan vise for eksempel røntgensvar, så pasienten kan få se det direkte. Og når det gjelder telefonkonsultasjoner, da, så har vi jo en del pasienter som for eksempel tar blodprøver hver uke, og da kan en telefon være et godt alternativ hvis du bare skal formidle et enkelt prøvesvar. Og så spurte du dem, hva mener du som behandler om bruk av videokonsultasjoner i din pasientkontakt? Sånn oppsummert da, så kan vi si at videokonsultasjoner er et supplement til ordinær pasientkontakt. Behandlerne vurderer hvert enkelt tilfelle om videomøtet er faglig forsvarlig, men å få møte pasienten fysisk vil fortsatt være viktig i fremtiden. Tusen takk. Tusen takk til Åse Mette og helseforetaket. Det var interessant å høre hvordan de har jobbet med videokonsultasjon i denne perioden vi har vært inne i. Nå skal det bli veldig spennende å høre hvordan det har vært å delta fra andre siden av bordet. Velkommen til deg. Takk. Anneli Brakkalsvåle, du er brukerrepresentant fra FFO. Ja. Ja. Når du hører det her interessante erfaringene som helseforetaket har gjort seg, er det noe du kjenner igjen? Ja, kjenner jo igjen. Og i forhold til sånn telefonmøte og sånn, så er det jo veldig greit. Vi har mye sykehusavtaler i forhold til ungene, og for å lette på noe av det, så er det greit å ha telefonkontakt. Men da kjenner jeg jo at det er viktig å kjenne legen, da. Ja. Er det noe andre ting rundt det som helseforetakene? De gir jo litt forskjellige grunner til at folk synes det har vært greit å bruke da. Det med reisetid og ja. Kontra det at de var ikke opptatt av å spare penger, men spare seg reisetid var nå en sak. Ja, og det har vi jo hørt når jeg har snakket med noen nå, at det har vært enkelt å komme seg på teamet. Men for oss så var det jo også en sånn at vi faktisk kom i gang med vår utredning tidligere enn om vi hadde mått sagt nei til å vente. Da. For vi fikk jo et tilbud om at vi kunne vente, eller om vi kunne sette i gang og da bruke videokonferanse. Så det fungerte bra under en utredning også? Både og. I forhold til oss foreldre og etaten så fungerte det veldig godt. Det blir en litt annen form, men det fungerte godt i forhold til at vi fikk gjennomført det vi skulle. I det vi skulle bringe ungen med, så er det han er liten, og da er det noen utfordringer i forhold til å holde fokus og klare å gjennomføre det du skulle, men da fikk jo vi også en kombinert at så fort det ble åpnet, så kunne han få lov å komme inn. Men det har vært en veldig ålreit måte å få kontakt og få gjort det vi skal. Og vi føler oss veldig godt ivaretatt med den metoden. Da. Ja, og sånn teknisk også har det fungert bra. Ja, ja. Teknisk... Jeg er vant til å bruke mye data og PC i jobb, og da forenkler det jo prosessen. Men stort sett så har det gått greit, men så klart man får noen gang litt lydproblemer. Og man lærer seg fort at man skal mute litt lyd og sånne ting. Men stort sett så har vi opplevd veldig god kvalitet
på det som blir sagt, og at vi har både sett og hørt det vi har trengt. Da. Mm. Jeg har også hørt det at det har vært lettere å samle flere nå i denne perioden når man har kjørt det på video enn hva det kanskje har vært tidligere når man skal ha fysiske møter. At, ja, for vi ser jo at rundt vår gutt da, så er det veldig mange instanser involvert, og det fører til veldig mange personer på et møte. Mm. Og da har det vært enklere å faktisk få alle fysisk til å være til stede på et vis da, i en sånn setting der vi kan møtes via nett, og vi trenger ikke, vi kan sitte litt mer løsluppent på hvor vi er, og vi trenger ikke fysisk møte. Så for oss, når det da var mange forskjellige instanser som var involvert, så tror jeg nok det var, har vært enklere å få til de møtene og treffpunktene med de vi skulle ha treffet da. Som brukerrepresentant for FFO, så er du jo kontaktperson for andre brukere også. Regner med at noen har delt sine erfaringer med deg, og du kan jo fortelle litt om tilbakemeldingen du har fått. Ja. Det er litt forskjellig. Noen har syntes at det har vært veldig fint. Noen likte det ikke og har valgt å gå over til vanlige konsultasjoner igjen. Og så er det noen som stort sett har brukt telefon, og synes det er en bedre kommunikasjonsform. Så, så jeg tror det er veldig varierende, sånn som de sa på videoen før her også, at det er varierende i forhold til hvor ung eller gammel du er, hva du foretrekker. Og så er det samtidig noen som også sa at ja, men vi fikk ikke noe tilbud om video. Så det er nok litt forskjellig, og så er det nok og forskjellige grunner til at man velger det man gjør. For oss var det veldig godt å komme i gang. Og sånn, og for andre så valgte de å vente. Så videokonsultasjonene ga en mulighet til å komme i gang i stedet for å vente, og det er en fordel for mange. Du sa noe om alder her. Sånn, litt sånn erfaring er jo det at bruken av digitale medier er litt sånn aldersuavhengig også. Men det er ikke noe sånn, du har ikke noe sammenheng der mellom alder og sånn i forhold til nei, hvem som har brukt det og ikke. Nei, jeg tror jeg rett og slett det var litt med hvor komfortabel var du i bruken av det. Og vi har jo sett at det er litt forskjellig, men stort sett de jeg har snakket med har jo vært veldig positive. Har du hørt noen negative erfaringer med da, nyttet til noe? Nei, altså ikke av de jeg har snakket med. Altså, jeg har snakket med noen, og så det vil jo ikke være et utvalg av alle. Nei, det vil jo ikke tro det. Og det er jo sikkert flere erfaringer med enn en, både på godt og ondt, så det må man jo regne med det. Og det bringer oss litt videre, ikke sant? Hva er viktig å ta med seg videre? Og det er jo vi kan jo ikke gjennomføre alt på videokonsultasjon heller, men hva tenker du om det? Jeg tenker jo at vi kjenner vel litt på en kombinasjon. På noen vis så ville vi ha vært litt mer inn på der vi skulle ha vært i forhold til sykehus og sånn. Og på andre måter der i forhold til vi skal samle mange, så vil vi nok kanskje foretrekke å kjøre det via videokonferanser fremdeles, fordi at da har vi muligheten til å samle flere enklere. Men jeg tror nok at å utnytte fordelene som det har vært, men også altså, se når er det praktisk. Og jeg tenker at med de minste ungene, så er det nok mer praktisk å ha det på plass der de kan se og snakke og fyke litt rundt og ikke fyke ut av kamera. Pasientgruppene, diagnosegruppene og sånt, er det noen forskjell der? Det vet ikke jeg så mye om, for jeg har snakket mest med den gruppen jeg hører til, eller der vi har snakket av det. Sånn, så jeg vet ikke så mye mer. Nei. Og det blir jo også da ofte, i forhold til dem jeg har kontakt med, så blir det jo ofte i samme aldersgruppe i forhold til barn og sånne ting. Ja. Nei, det er gjort mye positive erfaringer med videokonsultasjoner i denne perioden her, og
Det blir nok en interessant jobb, det som skal skje videre nå, med hva tar han med seg videre og ikke. Ja, men jeg tenker jo at det å være trygg på den kombinasjonen, sånn som i går så var vi fysisk på sykehuset, men neste onsdag så skal vi ha et Skype-møte. Ja. Og det handler om de praktiske delene med at hvis vi hadde møtt opp fysisk neste onsdag, så hadde vi manglet en person, ja. Og den personen er viktig. Ja. Og da kan vi ta det på Skype. Og jeg tenker at å fortsette å tenke i de banene, og kanskje også for å få tatt en hurtig konsultasjon, som også er nødvendig noen ganger, der man kanskje ringer inn et spørsmål eller noe sånt, der man fort kan ta en enklere måte å ta en Skype. Samtale. Hvis du har lang reisevei eller sånne ting, da, så vil det være en mulighet på å komme i kontakt raskere og få en raskere evaluering av hvordan situasjonen er. Opplever du at behandlerne, eller de som sitter på andre siden av skjermen, at de er komfortabelt med det? Vi var vel ikke så veldig komfortabel 1. april, noen av oss. Men det handlet også om at vi kjente ikke hverandre. Første gangen vi så hverandre var på Skype. Og det var en liten utfordring, for at man visste ikke helt hvor man skulle. Man skulle dykke inn i en del ting som er litt vanskelig. Og da er det vanskelig med folk du ikke kjenner. Ja. Så vi så jo det at det bedret seg veldig etter hvert som vi hadde treftes mange ganger. Men da var det nok en fordel med Skype i stedet for en telefonsamtale. Rett og slett fordi at man får et ansikt på det mennesket, man får et bilde, man får en reaksjon selv om det blir annerledes. Men det å bli kjent via Skype har vært litt spennende. Men det har også vært veldig greit. Og så må man rett og slett se hvor man havner. Altså. Det blir spennende å se hva vi tar med oss videre. Ja. Det gjør det, av de erfaringene vi har gjort oss. Det var veldig greit å høre erfaringene fra de siden av skjermen nå. Det er ikke av bordet nå, av skjermen. Tusen takk for at du kom hit. Ja. Vi skal bevege oss over til neste programpost. I løpet av sendingen i dag så skal vi ha to ulike innlegg som handler om utdanning. Og etter pausen, vi skal ikke ha pausen, men etter pausen så skal vi høre om erfaringer innenfor videregående opplæring. Men før så skal vi få høre litt om hvordan skolehverdagen har vært for funksjonshemmede unger i perioden med koronapandemi. Og her er det fylkesmann ved spesialrådgiver Knut Olav Dybvik som skal dele noen av erfaringene som de har fra covid-situasjonen. Og hvordan dette har preget barnehagene og skolene så langt. Han er også med på Teams og skal straks få lov til å sette i gang sin presentasjon. Vær så god. Ja, jeg skal da si litt om det her med skolehverdagen for funksjonshemmede i koronatida. Det er jo, nå har ikke vi til fylkesmann og spesiell kunnskap om akkurat funksjonshemmede. Vi snakker jo veldig ofte om utsatte og sårbare barn og unge, og det vil si unger med mer eller mindre omfattende behov for hjelpetiltak. Det kan være spesialundervisning fra PPT, altså fra barnevern, BUP, helse. Og det er ofte unger som har sammensatte hjelpebehov og trenger særskilt tilrettelegging i barnehage og skole. Det som er litt viktig å si her er jo at nå i den perioden fra 12. mars da alt ble nedstengt, så er jo det her en gruppe som det var spesiell bekymring rundt. Når barnehagene stengt, så ble jo alle de her andre lovpålagte tilbudene og redusert. Det kom jo en midlertidig forskrift med hjemmel da i koronaloven, som da regulert retten til et tilbud fortsatt for barn og unge, selv om barnehager, skoler og SFO var stengt.
Det som da skjedde var jo da at det var to grupper som ble prioritert for å få et tilbud fortsatt i barnehage og skole. Og det var jo da spesielt unge av foresatte i såkalt samfunnskritiske funksjoner. Det vil jo si da at foreldrene var avhengig av et tilbud i barnehage og skole for å greie å komme seg på jobb. Mens gruppe nummer to var jo det vi kaller for særskilt sårbare eller utsatte barn og unge. Det er jo da veldig typisk unger med sammensatte hjelpebehov som trenger særlig oppfølging. Det kan være spesialundervisning, det kan være fysiske og psykiske behov. Og etter hvert så kom det jo på plass tilbud til begge disse gruppene før det ble gjenåpning for alle elever og alle unger i barnehage og skole. Litt av det vi så var at det ble jo såpass få som fikk et tilbud at dette ble jo litt sånn stigmatiserende, så det var faktisk flere som valgte å takke nei til et tilbud selv om de fikk det i denne perioden. Noen unger synes det var litt ekkelt å få et tilbud alene på skolen eller alene fra sin klasse, mens resten ikke fikk lov til å komme på skolen. Og samtidig så var det også såpass stor smittefrykt i en tida her at det var ikke så enkelt å gi dem det tilbudet hjem. Så det betyr jo at veldig mange satt uten tilbud i en lang periode. Og det vi så her i starten var jo at det var veldig mange spørsmål rundt det her, hvordan tilbud skulle være, og hvem skulle få tilbudet. Funksjonshemmede ble jo kanskje rammet særlig hardt for at avlastningstilbudene og rehabiliteringstilbudene med personlig assistent, fysioterapi, ergoterapeut, alt det her stoppet jo også, rett og slett i frykt for smitte. Det var ikke så enkelt å sende folk hjem for å gi det her tilbudet, rett og slett på grunn av smittefaren. Oppi det her så ser vi at det faktisk var noen få som fikk faktisk et bedre tilbud enn de har hatt tidligere mens de var i barnehage og skole. Det er jo litt spesielt, men det er jo interessant sett inn her i sammenhengen. Og det kunne være det at skolen eller kommunen eller hvem det nå var, hjelpetjenestene, var veldig dyktig til å gi det her tilbudet på en alternativ måte enn det som tidligere har vært gjort. Det å se utenfor rammene for skolen og barnehagen, og det å kunne skreddersy et tilbud i et vanskelig tid. Samtidig så ser vi jo det at det her med hjemmeundervisning og digital undervisning, det har også rammet de svakeste gruppene, at det er dem som hadde størst hjelpebehov, det er også dem som faktisk har tapt mest rent faglig i perioden med hjemmeundervisning. Har du for eksempel store skrive- og lesevansker, så er det klart at det å bli satt hjem til å jobbe selvstendig, det er en stor utfordring for veldig mange. I tillegg er det her med sosial distanse. Det var veldig mange som har rapportert om at de synes det var veldig ensomt å sette hjem uten å kunne møte klassekamerater, uten å møte venner, ikke ha noen fritidsaktiviteter. Og det vi ser at når vi ser at det var store variasjoner i tilbud, så ser vi at de som har greid å få til det beste tilbudet er jo de som har hatt en god dialog mellom barnehage, skolen og heimen. Og det er kanskje den viktigste faktoren for at tilbudet til ungen ble best. Og det er ganske interessant. De som hadde en god dialog her, de greide å skreddersy veldig gode tilbud for ungene i denne litt vanskelige tida. Det er jo etter hvert kommet litt tal. Det ble en særskilt rapportering på det her fra kommunene gjennom det som heter BASIL og GSI, som er rapporteringssystemene til UDIR. Og vi så at i Trøndelag så var det litt over 3000 elever som fikk et fysisk tilbud på skolen mens skolene var stengt ned. Noen fikk noen timer for dag, og noen fikk et fulltidstilbud. 734 av de her elevene var de som har vedtak om spesialundervisning. Men så har vi en gruppe som heter særskilt utsatte sårbare barn som jeg snakket om. Det var det overkant av 1000 stykker som faktisk fikk et tilbud på skolen mens skolene var stengt ned. Litt av problemet for skolene var jo det å ha folk med kompetanse til å sette inn på det her.
Og vi ser jo at en god del fikk et tilbud på skolen og barnehagen av andre enn de normalt skulle få tilbudet fra. Og veldig ofte med folk som da som ikke nødvendigvis har den kompetansen som har sagt at de skulle ha i forhold til det tilbudet som ble gitt. Og en annen utfordring var jo det her med skoleskyss. Det finnes jo elever i skolen i dag som har behov for særskilt skoleskyss, altså egen drosje, helt egen skyssordning. Nesten alt som var av skoleskyss ble jo stoppet i en periode av frykt for smitte til en greid å få på plass retningslinjer for hvordan dette skulle foregå. Og det her er jo rammet av dem som har særskilt skyssbehov. Og de med spesialundervisning fikk jo færre timer. Skolene måtte prioritere og gi tilbud til dem som måtte ha tilbud. Og det var jo hjemmel i den midlertidige loven, som nå er foreslått faktisk videreført ut juni 2021, så det fortsatt kan gjøres unntak videre fremover ifra hovedtilbudet med hjemmel i den koronaforskriften. Og det at det var redusert åpningstilbud i SFO rammer jo dem med særskilte behov. Det er jo sånn at unger på mellomtrinnet også kan ha rett til skolefritidsordning, selv om de egentlig er for gammel til det etter retningslinjene, så har de det hvis de har spesielle behov for det. Det her er jo en veldig spennende materie. Veldig mange har ville forske på disse tallene, vært mye spørringer ute til barnehager og skoler for å få inn tall på dette. Foreløpig så er jo det som stod på forrige lysarket som vi kjenner for Trøndelag, men NOVA, forskningsinstituttet ved Oslo Met, da, de gjennomførte en undersøkelse med nesten 13 000 elever i Oslo-skolen fra 13 til 19 år som svart. Og da var det faktisk 60% som sier at de lærte mindre enn de pleide i denne nedstengningsperioden og med hjemmeundervisning, mens 14% faktisk at de lærte mer. Det var flest jenter, og det er nok også flest elever som er ressurssterk eller har ressurssterke hjemme, for å bruke det uttrykket, som kjent på den hjemmeundervisningen. Det er jo litt interessant. 50% var fornøyd med hjemmeundervisningen, 25% var direkte mest fornøyd. Og det er ungdom fra høyere sosiale lag som kommer bedre ut. Og vi har dessverre ikke egne tall for elever med store hjelpebehov, men samtidig så sier jo det her noe om situasjonen, sånn som en var. Og at det er mange nyttige erfaringer som en kan ta med seg videre her. Og igjen, det her også med samarbeid skole-heim var en av de tingene som dere NOVA-undersøkelser og viser til, at dialog der, det var veldig bra for det tilbudet som en greide å sy til elevene. Det var det jeg tenkte å si nå i dag, så takk for meg. Tusen takk til Knut Olav. Det ga oss et godt innblikk i hvordan erfaringer man har i barnehage og skoler etter denne covid-situasjonen. Vi skal høre litt fra brukerperspektivet her. Velkommen til deg, Anna Elise Oppheim. Du er aktiv i FFO, farmor. Og i forbindelse med dagens tema så er du i hvert fall farmor. Ja. Og et barn med funksjonshemming. Nå hørte du det fylkesmannen sa, og hva tenker du om det her? Ja, vi har jo vært heldige som har klart å opprette en veldig god dialog med skolen, med spesped og med assistent som har jobbet tett på med ungen og hele veien. Brukerperspektivet har vært veldig inn for henne her. Hun er såpass stor at hun har egne meninger. Hun har fått lov til å være med og bestemme noe til hverdagen sin selv. Og det tror jeg at vi har greid å lyktes så godt som vi har gjort. Da. Ja, så dialogen med skolen og kontakten med skolen er veldig viktig. Da, ja, det er alfa og mega for at du skal få det til å lykkes.
Så det blir lett å komme i kontakt med dem, og har de måttet tatt med initiativ, eller har skolen nå tatt initiativ til å ha dialog? Det er gjensidig. Altså, vi hadde den gode dialogen før det her stengte ned samfunnet, og de har vært veldig flinke til å legge det rette for at hun da, som trengte litt ekstra, fikk en annerledes hverdag. Hun har utviklet seg veldig mye. Fra hver dag så prøvde de å legge opp en oppgave der hun skulle være ut. Først skulle hun se etter noen trær eller noen hus å krysse av, og etter noen uker så hadde hun det klart med. Hun tok bilder, skrev rapporter selvstendig og sendte inn på Teams. Så hun har utviklet seg veldig mye. Ja, og hun har fått være på skolen mye av tiden også. Hun fikk tilbudet, men først så sa vi, altså i samråd med barnets far, så ble vi enige om at hun skulle ikke være alene. Nei. For det var ingen annen som var på skolen heller, og det er viktig at hun ikke skal være annerledes enn alle andre i elevene. Så nøkkelen til det, den positive opplevelsen dere har hatt nå, det er den tette samhandlingen med skolen. Ja, det er kommunikasjon, og det er... Og da er det at man må gi og ta begge veien. Man må tørs å si fra at her det fungerer ikke, for å komme frem til løsninger sammen. Og det er jo den ungen da, som er i fokus, som skal få lov til å være med og bestemme at her er ikke bra, men her er veldig bra. Så barnets behov er veldig godt ivaretatt. Ja. Ja. Veldig bra. Du er jo ikke bare farmor. Neida. Du er jo brukerrepresentant, og som sett så er du talsperson for flere. Ja. Hvilke tilbakemeldinger har du fått fra andre når det gjelder erfaringene med skole og barnehage i denne perioden? Det er store forskjeller da. Veldig mye, hvis du ser på barnehagen nå, så er det veldig mye sånn usikkerhet. Hvor og når kan de være her? Og ja, det har vært spesielt å begynne med, så var det en del kaos da, for det kom litt ordentlig retningslinjer, og du vet mer hva du har å forholde deg til. Ja. Men kommunen vår har i hvert fall på skolenivå greid oss og gjort det her bra da. Altså det er kaoset du snakker om, gikk det på, hva gikk det på sånn? Nei, det gikk på det, men liksom, altså hvis du har en unge i barnehagen da, og så er det, når skal den ungen være hjem, når kan den komme, hvem skal få lov? Det har vært en del utfordringer der da. Situasjonen var litt sånn uoversiktlig sikkert for begge partene i starten, ja. Det er jo helt sikkert forskjellige erfaringer henne med hvordan det her er veldig, men det du sier da, at det her kommunikasjonen med skolen, den er veldig kjempeviktig. Og det er det sannsynligvis ikke fungert, altså har det kanskje vært noe mangel på den her kommunikasjonen mellom skole og hjem. Ja, det er helt klart, fordi at hvis at du klarer å få til den kommunikasjonen som vi har da, så går jo ting lettere. Men nå har vi vært veldig heldige med de som er rundt den ungen. Ja. Og det er jo flere unger i den gruppa på den skolen nå, som har samme opplevelsene. Men jeg opplevde at skolen hadde gode rutiner på det, eller var det mer sånn personavhengig at den fungerer? Nei, de hadde jo, altså rutinene hadde de jo inn, og så ble de jo til veien blir til mens du går. Sånn at de har faste møter på skolen med hvordan ting, hvordan ting fungerer, hva som ikke fungerer. Han, Knut Olav, sa jo det han jo, at kommunikasjon var veldig viktig for å få det her til å lykkes. Ja. Hvis han skal ta med seg noen erfaringer videre fra henne, hva tenker du er viktig da? Rutiner, sa du, men det er noe mer som er viktig å ha med seg videre. Ja, det som vi ser med den ungen der som er 13 år, da, så, altså, hun er såpass stor at hun må få lov til å være med og bestemme selv. Ja. Det går ikke hvis noen voksne skal komme
og tre ting over høvet på dem. Mm. Så det er viktig at ungene får være med og bestemme ja. Selv. Ja. Ja. Og påverske hvordan hverdagen skal være. Ja, vi må huske på at denne brukermedvirkningen er ikke bare for oss som er voksne, men det er for ungene, og vi må lære dem det fra de er små. Og det opplever du har fungert for ja, kjempebra. Deres. Ja, veldig bra. Det, brukermedvirkning er jo viktig, og kanskje ekstra vanskelig å opprettholde brukermedvirkninger når det blir en sånn spesiell situasjon som det er til nå, der det kanskje ikke er nedskrevet noen rutiner, eller ikke er noe som beskriver hvordan den skal håndtere. Men det er bra når det fungerer. Ja, det er det. Også når at de har, altså her skjer, vi ser i hvert fall at her har de torret å gå ut ifra A4 som... Sånn skal vi gjøre ting. Ja, ut av boksen liksom. Ut av boksen så har de torset å gjøre ting litt annerledes. Ja, og da har det fungert. Og da har det fungert. Ja. Så det er jo viktig å ha med seg videre at når det blir spesielle situasjoner så kan det være greit å gå litt ut av boksen også. Ja. Og samtidig ivareta bruker og brukerperspektivet. Ja. Sånn at brukeren enten det er barn eller voksen har muligheten til å påverske situasjonen og det som skjer i huset. Ja. Bra. Er det noe annet vi skal ta med oss videre, tenker du, noe fra den situasjonen vi er oppe i? Vi håper jo at denne går over, men det er jo viktig at det som er det positive erfaringene vi har med oss, i hvert fall blir tatt med videre. Jeg tror vi skal jobbe videre, spesielt for dem som har kanskje opplevd ting som ikke er så bra. Mm. At de tar tak i det og prøver å gjøre ting bedre. Det er ikke så mye som skal til for en klarer å snu det negative til det positive. Mm. Det er jo helt sikkert forskjellige erfaringer i perioden her, så det er mye å lære av, tenker jeg. Ja, den som jeg ser i hvert fall at jeg har lært utrolig mye som jeg ikke trodde at jeg har trengt å ha bruk for, men ja. Det vises når den trenger, så... Som farmor, vet du, så skulle du jo tro at den begynner å ha lært veldig mye gjennom livet, men... Ja, men det er noe som er ikke sett, altså. Ja, det er det, vi lærer jo hele livet, og det er jo viktig å ta til seg kunnskapen og bruke den, både for enkeltpersoner og for institusjonene, da, som også skal lære av de erfaringene vi gjør oss. Men samtidig så har det jo vært veldig greit å være farmor og få lov til å være med og følge med på utviklingen, da. Ja. Det synes jeg setter veldig stor pris på at man har fått lov til å bli tatt med. Og så er det bra at man som farmor gjør det jo, ja. Tenker jeg. Det er veldig bra. Tusen takk for praten. Veldig interessant å få ditt perspektiv på denne nå, etter at vi hørte Knut Olav fra Fylkesmann. Som oppsummert, så det er jo veldig mye positive erfaringer med denne. Ja. Og kommunikasjon mellom hjem og skole er avgjørende. Det er veldig avgjørende. Ja. Fra dag 1 må man prøve å få til en god kommunikasjon. Mm. Også at brukerstemmen, enten det er barn eller voksen, blir hørt. Ja, den må høres. Ja. Bra. Tusen takk. Nå skal vi ta en liten beinstrekk. Det har flere enn meg sikkert funnet ut gjennom denne perioden med korona, å sitte foran skjermen og se i skjermen. Og det er det at man kanskje rører seg litt mindre enn hva man vanligvis gjør. Så nå skal vi fylle på kaffekoppen. Eller hvis det er noen annen dere ønsker å gjøre, så gjør dere det. Vi tar i hvert fall en liten pause nå fram til klokka 11.20. Og vi starter opp presist 11.20 og håper at alle sammen da er tilbake igjen og følger med oss. Velkommen tilbake.
velkommen tilbake. For den skarpøyde seer så la de sikkert merke til det at vi avslutta litt før tida, før pausen. Det skyldes at vi hadde et frafall fra en deltaker her i studio. Vi håper at dere har brukt pausen godt, og at dere nå sitter godt plassert foran skjermen igjen. Før i pausen så fikk vi høre litt om videokonsultasjonene i helseforetaket, og litt om hvordan skolehverdagen har vært for funksjonshemmede unger. Nå så er det sånn da at det er ikke alle opplæringer som foregår på skolebenken, og det er ikke alle opplæringer som er like enkelt å gjennomføre digitalt. Siste del av yrkesfaglige opplæringer er i stor grad avhengig av et arbeidsmarked, reelle arbeidsgivere og reelle arbeidsoppgaver. Vi skal få høre fra ulike sider hvordan de som har ansvar for lærlingene våre har møtt disse utfordringene som koronasituasjonen har gitt. Vi skal først få se et par filminnslag. Først med Kristine Svensen, leder i yrkesopplæringsnemnda. Og så et innslag med Ole Christian Lona Moa fra Lærlingerådet. Deretter så får vi besøk av to representanter fra fylkeskommunen ved seksjonen for fag- og yrkesopplæring. Men først så snurrer vi film. Hei sann, og tusen takk for invitasjonen til å delta på konferansen her. Navnet mitt er Kristine Svensen, og jeg jobber til daglig som regionnestleder for LO i Trøndelag. I tillegg så har jeg en rolle som leder for yrkesopplæringsnemnda her i Trøndelag. Yrkesopplæringsnemnda i Trøndelag består av 15 medlemmer. Den er sammensatt av ulike parter fra arbeidslivet, samt lærlingerådet, fylkesmann, fylkespolitikere, og det er administrasjonen i Trøndelag fylkeskommune som tilrettelegger og legger frem saker for nemnda. Yrkesopplæringsnemnda sin rolle er å fremme behov og synspunkter fra arbeidslivet til fylkeskommunen, og arbeide for å heve kvaliteten i hele yrkesopplæringen. Nemnda skal i tillegg gi råd om hvordan utviklingen av fag- og yrkesopplæringen og samhandlingen mellom skole og bedrift kan medvirke til regional utvikling. Og ikke minst er yrkesopplæringsnemnda sin hovedoppgave å opprettholde aktiviteten i etablerte lærebedrifter og øke tilgangen til flere nye lærebedrifter som gir flere læreplasser. Yrkesopplæringsnemnda i Trøndelag deler også ut to priser hvert år, en til årets lærling og årets lærebedrift. Stikkordet er partssamarbeid. Det er for å få riktig og nok kompetanse til alle våre virksomheter, både i offentlig og privat sektor. Etter at covid-19 slo innover nasjon og verden, så ble det store endringer i samfunnet. Og jeg skal si litt om yrkesopplæringsnemnda sin rolle under denne perioden. Etter nedstemninger av bransjer, og det var økende grad av permitteringer, så var vi raskt ut med å sende et felles skriv ut til alle lærebedrifter, og da med en anmodning om at lærlingene skulle stå så lenge som mulig og gå med siste fagarbeider. Dette er en praksis som det er gjensidig forståelse av mellom partene i arbeidslivet. I tillegg så var det anmodning om å varsle inn til fylkeskommunen så snart at permitterte lærlinger gikk fra arbeidsplassen. Heldigvis så fikk vi en rask avklaring fra regjeringen at lærlinger fikk opprettholde dagpengetilbud selv om de ikke hadde opparbeidet seg nok grunnlag. Det var en viktig sak for at lærlingene også skulle ha økonomisk inntekt under denne perioden. Det andre vi gjorde, det var at vi sette ned et arbeidsutvalg med partene LO, KS, NHO, fylkespolitiker og administrasjon i Trøndelag fylke. Det ble gjennomført i perioden ukentlige møter. Det første vi tok tak i var hvordan vi på en god måte og med hensyn til smittevern kunne få i gang fagprøvene. Her gjorde administrasjonen en grundig og god jobb, og det ble raskt opprettet kontakt med prøvenemndene. Så ble det arbeid med å finne løsninger i forhold til avkorting av læretida, og det kom også nasjonale føringer på det. Etter å ha fått mange avklaringer på plass, så var det å begynne jobben da, i forhold til formidlinger og hvordan det ville slå ut i forhold til tidligere år. Under avmøtene så har partene fått en helhetlig oversikt over situasjonen, og det har vært godt forberedt til møter.
Det har også vært kartlegging av skoler som raskt kan starte opp et alternativ opplæring i skole, dersom det var mange som ikke skulle vise seg å få læreplass. Det er viktig at vi får i gang det tidlig. Det er ikke godt for ungdommene at de skal gå hjem alt for lenge, og desto tidligere innsats mot ungdom, desto bedre. Avmøtene har vært en veldig fin arena for god diskusjon og gode forslag og raske avklaringer, slik at vi kan sette i gang arbeidet raskt. Før sommeren så valgte vi å invitere opplæringskontorer som var mest berørt av permitterte lærlinger til et dialogmøte. Nav var også med på det møtet, og det var et veldig nyttig møte i partssamarbeid. Så ble det også innvilget stimuleringstilskudd, som vi har diskutert i AU, og det var en samlet enighet rundt kriteriene på dette tiltaket. Det vi ser nå, det at det er lagt ned et veldig godt arbeid fra fylkeskommunen, med god dialog med lærebedrifter, partene og opplæringskontorene. Formidlingen ligger på det normale, men vi er veldig våken på høsten, og hvordan vi skal jobbe videre for å formidle dem som står igjen, og hvilke tiltak som bør settes inn. Derfor så velger vi å fortsette de ukentlige møtene i AU. Oppsummert så ser vi en god helhetlig arbeid med å jobbe partssamarbeid. Det er noe som styrker oss alle sammen. Og til slutt så vil jeg takke også de ansatte i fylkeskommunen som henter statistikker og følger opp partenes anbefaling. Tusen takk for meg, og nå skal vi få høre litt fra Lærlingerådet i Trøndelag. Det er jo lærlinger som bygger landet. Lærlinger har ikke hatt, eller de har ikke så mye de skulle ha sagt tidligere. Det er mange som føler at de ikke har blitt hørt. Derfor har vi et råd som kan snakke for alle lærlinger og lærekandidater i Trøndelag. Hver fjerde uke diskuterer vi saker som skal tas opp i yrkesopplæringsnemnda. Og så sitter vi og går gjennom saker som angår oss. Da får ikke jeg lov til å ha redusert busspris når en student får det. Jeg er veldig stolt over alle som velger yrkesfag og det å bli lærling. Og hjelpe mennesker, bygge bygninger, sette opp strømkabler, lage maten, det er de som klipper og farger håret. I Lærlingrådet så har vi en rekke kampsaker. Vi ønsker bedre påvirkningskraft til lærlingene. Vi ønsker et mindre skjønnstelt arbeidsmarked i Norge. Vi ønsker bedre kvalitet av opplæringsløpet. Vi er lærlingene sin stemme. Men derfor er det så viktig at vi får samlet så mange stemmer som overhovedet mulig. Hei, jeg heter Ole, og jeg er leder av Lærlingrådet i Trøndelag. I Trøndelag har vi ca. 6000 lærlinger, og vi er et av de fylkene som har flest lærlinger prosentvis fra befolkningen. Vi har nå gått gjennom en enorm krise, og det er klart at det også påvirker lærlingene. På det meste var rundt 400 lærlinger permittert, men nå er vi ned på rundt 130. Bedriftene har gått langt for å slippe å permittere lærlingene sine, og opplæringsloven stiller også et ganske sterkt vern til lærlingene og sier at de skal være i arbeid så lenge det er mulig. Samtidig så har vi vært i en nasjonal krise, og bedriftene har også vært nødt til å ta hensyn til sin eksistens. For det er veldig vanskelig å drive opplæring når virksomheten du driver i blir forbudt. Det har skjedd med for eksempel frisørlærlingene, som lenge ble permittert, og som ganske sent kom tilbake i arbeid. Også restaurant- og matfag og reiseliv har blitt veldig påvirket av denne situasjonen, og mange har ikke fått den opplæringen de har hatt godt av. Det har også påvirket fag- og svenneprøvene. Mange har søkt om utsettelser, og det er jo med god grunn. Det høres egentlig litt synd ut at det er mange som har fått utsatt sine fag- og svenneprøver. Men alternativet er mye verre. For det er også en del som ikke har fått utsatt, men som har måttet gått opp til en kompetanseprøve, selv om de ikke har fått den kompetansen og den opplæringen de egentlig burde ha hatt. Så ser man jo at det er en del som egentlig var klar til å ta fag- og svenneprøver, og som har fått tatt det. Og det har også påvirket statistikken over permitterte, fordi de har fått fullført sitt opplæringsløp og har vært ut av systemet. Så spørs det da om de har fått arbeid etterpå, eller om de nå står utenfor.
Det vi også har sett at det veldig mange bedrifter som ikke tar inn lærlinger I år, fordi de har prioritert dem de allerede har. Og det jo veldig bra for dem som I opplæringen. Men for dem som gjort ferdig VG2, så det litt synd at de ikke har fått seg læreplasser. Og det her et problem som vi fortsatt jobber mye med. Det har også vært tungt for personer med funksjonsnedsettelser av ulik grad. Man har et krav på tilrettelegging, men det har vært vanskelig når presset har vært såpass stort som det har vært I løpet av koronaen. Og det vi generelt ser at selv om det veldig få permitterte, så handler det først og fremst om at de til stede, ikke nødvendigvis at de får god opplæring. Det veldig mange som har hatt det litt tøft fra før, og som når de nå ikke får den tilretteleggingen de egentlig burde ha fått, har fått det enda vær. Frisørlærlingene for eksempel ble møtt av et voldsomt press I det frisørene åpnet igjen, og alle skulle kløppe håret. Og da ble ikke denne tilretteleggingen prioritert, og det har gått ut over, ikke så mange, men den det har gått ut over, har det gått veldig hardt ut over. Fylket har også ordnet flere kompensasjonsordninger, men har sett at det kanskje vanskelig å nå ut, og har sett at det mange som ikke vil ta den plassen, og det utrolig synd. Så min oppfordring til dere at hvis dere kjenner noen dere vet om, eller selv kjenner at dere vet dere egentlig har en rett til tilrettelegging, men ikke har ville ha sagt det til arbeidsgiver fordi dere ikke har ville ha vært I veien, så vil jeg at dere skal tenke dere om en gang til. Fordi dere en utrolig viktig ressurs, og dere en minst like viktig del av arbeidskraften I Norge som alle andre. Og den opplæringen dere har krav på, den har dere krav på uansett hva dere gjør. Fordi det skal ikke være sånn at dere står utenfor. Dere skal ikke måtte grue dere til å gå på arbeid fordi bedriften ikke klarer å legge til rette. Og kompensasjonsordningene der. Men da må man også søke på dem. Det var det jeg skulle si. Takk for meg. God dag. Navnet mitt Hilde Ingebrigtsen, og takk for at jeg får lov å være med her I dag. Jeg jobber på fag- og yrkesopplæringen I Trøndelag fylkeskommune, og er en av to som skulle ha vært her I dag. Min kollega Marit Amas fikk dessverre ikke anledning, så da tar vi gjennomgangen selv. Nå har dere hørt litt fra Ole og Kristine på situasjonen I Trøndelag, og det jeg kommer til å si noe om I dag, det lærekandidater og den påvirkningen vi ser kan ha, at det kan ha vært for dem I covid-19. Bare først da, for å si hvem lærekandidater. Lærekandidater jo sidestilt med lærlingeordninger, men da et tilbud for ungdom som har tilretteleggingsbehov ute I bedriften, mer enn det som innenfor normalen. De hjemlet I opplæringsloven I paragraf 4.3, og det da at de skal ha en mindre omfattende prøve, og vil ende opp med et kompetansebrev og ikke et fagsvennebrev I første omgang. Ellers så jo lærekandidaten med akkurat samme rettigheter og plikter som lærlinger omtalt I loven. Så det jo sånn at formidling til søkere, det noe som jobbes med gjennom det hele det fireårige opplæringsløpet. Både for lærlinger og lærekandidater, og det skolen som elevene går på som har et hovedansvar her. De jobber med ungdommene gjennom fra første dag på skolen, og spesielt med de som har tilretteleggingsbehov, og bruker tid på å bli kjent med en potensiell arbeidsgiver. Der det gode planlagte løp gjennom hele skolegangen opp mot en bedriftsopplæring. I år, I 2020, så var det I underkant av 100 søkere, til lærekandidatordningen. Når jeg tok ut tall her I denne uka, så hadde vi 108 søkere. Og det betyr jo at det har vært en liten bevegelse her,
som kanskje kan ha rot I de tilretteleggingene som har vært når Norge stengte. En del ungdom ser vi har profitert godt på nettundervisning, andre har faktisk ikke det. Og dermed så det kanskje noen som ikke har klart å oppnå full kompetanse, sånn som det var tenkt I utgangspunktet. Yrkesfaglig fordypning jo et veldig viktig fag på yrkesfag. Det et fag som gjennomgående, det både på VG1 og på VG2. Og det hvis vi skal si det litt lettvint, så det utstillingsvinduet som til formidling til læreplass. For ungdom med særskilte behov så det veldig viktig at dette utstillingsvinduet blir brukt. Og I overgangen her nå når 12. mars Norge stengte, så var faktisk en del av mulighetene til å være ute I praksis borte. Og det ser vi at kan ha hatt betydning for formidlinga, og spesielt for de ungdommene som har trengt tid på å bli trygg og få vist frem potensialet sitt. Skal vi se? Ja. Det vi har sett da, og det her gjelder jo både lærlinger og lærekandidater, det at den nedstengingen den 12. mars gjorde at en del av de planlagte praksisperiodene gjennom yrkesfaglig fordypning ble avlyst. Yrkesfaglig fordypning var faktisk det faget I videregående som startet først opp etter da vi hadde fått litt orden på sakene og skjønt og fått litt oversikt etter påske. Tilgangen til praksisplasser var også redusert som et resultat av covid-19, fordi at det var en del bedrifter som ikke tok inn folk utenifra av smittehensyn. Det jo gjennom denne bedriftsopplæringen, utplassering I bedrift og yrkesfaglig fordypning, at møtet skjer mellom voksne og på arbeidsplassen og ungdommen. Og det der the magic happens, det der man får ja, det der man blir ansatt og får et tilbud. Og hvis den muligheten borte, så går formidlingen tregere. Og jeg ser jo også at en del bedrifter har liksom sagt at vi kan ta én I stedet for å ta fire som de har tatt tidligere av smittehensyn. Og dermed så blir den her utplasseringen og praksisen og den måten å få vise seg frem, den blir trukket ut I tid. Formidlingen jo sårbar, det en egentlig hvert år, og per I dag så det faktisk, vi på nivå med 2019. Det egentlig ikke noe sånn synlige bevis på at her har det vært vanskelig per I dag. Det tre utdanningsprogram som har vært spesielt sårbare, og det var jo noe Ole snakket om, med frisørene for eksempel, design og håndverk, der har det vært veldig rammet av covid-19. Det samme gjelder jo restaurant- og matfag. Og det også der det ser ut som vi står igjen med flere søkere enn tidligere år. Vi jo veldig usikre på formidlingen neste år. Hvordan det blir, jeg ikke helt sikker på at vi har sett toppen enda av det her. Det begynner jo faktisk også å bli litt grann... Ja, byggenæringen ganske sårbar akkurat nå. Og vi ser at det kommer permitteringer antagelig der også. Fylkeskommunen, eller staten, har jo bevilget mange midler og ressurser til at fylkene kan ha tiltakspakker. Og Trøndelag I likhet med de andre fylkene også utarbeidet det som bedriftene kan søke på. Lærekandidatsøkerne, som dere ser, så salgsfaget det som absolutt mest på
populært. Det 16 søkere av de 108 som har søkt seg til salgsfaget. Av de så 8, cirka halvparten altså, formidlet til bedrift. Neste fag jo anleggsgartner. Begge de her bransjene har jo ikke vært spesielt rammet av covid, men likevel så det litt vi har 50% formidling til dem. Mens vi har andre fag sluttkompetanser som mye mer rammet. Det noe treghet i kontraktsinngåelse. Rett før jeg gikk inn nå, så inngikk jeg en kontrakt til. Så det skjer ting hele tiden, og formidlingen ikke ferdig. Skolen har, som har formidlingsansvaret, har i forrige uke levert en rapport til oss hvor etter intervjuet og samtale med alle søkere med en plan videre, og så skal vi prøve å få sysselsatt og iverksatt alle de planene. Løpende så har vi 226, vi har ca. 100 nye hvert år, pluss minus. Det service og samferdsel som har aller flest, 60 kontrakter. Det salgsfaget som mest, og så har vi yrkesjåfør, har vi også en god del som går mot grunnkompetanse. Mens hvis dere ser helt nederst på denne søyla, så jo elektro, det ikke et utdanningsprogram, vi har spesielt mange. Den MK en liten sånn avart fra medie og kommunikasjon, som på vei ut. Det ble et studieforberedende program for noen år tilbake. Skal vi se opplæringskontor og lærekandidater. I Trøndelag så lærlinger, 80% av alle lærekontraktene gjennom et opplæringskontor. Det her forholdet stemmer ikke i forhold til opplæringskontrakter, der cirka halvparten i selvstendig godkjente bedrifter, og halvparten gjennom opplæringskontor. Trondheim kommune det opplæringskontoret som har absolutt flest, og da i flere fag. Brorparten i barn og ungdom, og noen i helsearbeider, men de har også driftsstillinger med lærekandidater i. Hvert av medlemsbedriftene har i liten grad mer enn én lærekandidat ansatt. Men det kan være flere lærlinger på samme enhet, for eksempel i kommunen. Så har vi da i lærebedriften Prima Arena i Trondheim, den største leverandøren som tilbyr opplæringsplasser til lærekandidater. De har 14 lærekandidater per i dag. Og på den lista her så det veldig mange vekstbedrifter og arbeidsmarkeds- og inkluderingsbedrifter. Og de flinke å ta imot og gi et tilbud og jobbe med veien til voksenlivet, da, som blir en viktig del i opplæring i bedrift. Da jeg før tida og ferdig. Takk for meg. Tusen takk til deg, Hilde. Vi får håp til at situasjonen normaliserer seg etter hvert, og at det her matchikken som du snakker om, som skjer mellom ungdommene og arbeidsgiverne, kan skje igjen. Vi har nå vært litt innom behovet for kompetanse og arbeidskraft, og her skal det handle mer om. NAV har jo også fått kjent litt på det her utfordringene som koronapandemien har ført med seg. Nå så skal jeg ta av meg programlederhatten, og så skal jeg bevege meg litt til sides her, og så skal jeg forsøke å gi et lite innblikk i hvordan pandemien har påvirket NAV. Så et lite sceneskifte. Koronapandemien har jo ført arbeidsmarkedet ut i den største ledighetskrisen som vi har sett siden krigen.
deler av næringslivet har hatt yrkesforbud. Sosial distansering har også endret rammebetingelsene ganske dramatisk for mange næringer. Grensene har vært stengt, og fortsatt så er det streng restriksjoner på reise, og det påvirker mange, mange bransjer. På det meste så har rundt 400 000 nordmenn vært registrert som permittert eller ledige arbeidssøkere hos NAV. Og det er mange som har gjort det sett på grundig prøve i denne perioden, og det gjelder også for oss som jobber i NAV. Vårt viktigste oppdrag det er å få mennesker ut i jobb. Og nå så tenker jeg skal fortelle litt da, om hvordan koronapandemien har preget arbeidet i NAV, og hvordan vi har prøvd å håndtere denne situasjonen, og litt om hvordan erfaringen har gjort oss gjennom denne perioden. Som dere ser av denne figuren her, så skjedde endringene i arbeidsmarkedet veldig, veldig brått. Figuren sammenligner endringene i arbeidsmarkedet under koronakrisen med svingninger som vi har hatt i tidligere kriser. Dere ser jo svingningene under bankkrisen på 80-tallet, finanskrisen som vi hadde 2008-2010 og oljeprisfallet i 2016-2017. Og sammenlignet med den krisen vi oppe nå, så jo det her små krusninger. På det meste så var det over 24 000 helt ledige trøndere. Og i tillegg så var det 10 000 som var delvis ledige. Nå har tallet gått ned til litt over 8 000 helt ledige og arbeidssøkere i tiltak. Men sammenlignet med hvordan dette her var før 12. mars, da var tallet 6500. Så fortsatt så er utfordringene stor i Trøndelag også. Samtidig så ble alle ansatte i NAV beordret hjemmekontor. Og der skulle vi følge opp brukerne våre på en helt ny måte enn hva vi har gjort før. Vi fikk naturligvis, på grunn av det som skjedde, mye nye brukere. Det var mange av de brukerne som kom til oss som aldri har sett for seg at de skulle komme i en sånn situasjon heller, og at de skulle trenge bistand fra NAV. Men sånn ble det. Å sørge for god informasjon på nav.no ble veldig viktig, og det ble også prioritet nummer én, sånn at flest mulig kunne hjelpe seg selv. Her ser dere fremsiden på NAV. Den fremsiden der ble endret flere ganger i den innledende fasen, sånn at den etter hvert skulle bli mer og mer tilpasset den situasjonen vi kom inn. Politikerne som tok beslutningene om å stenge ned, de følte opp med å innføre en rekke nye virkemidler. Blant annet så fikk vi flere økonomiske kompensasjonsordninger som vi fikk ansvar for å iverksette. For eksempel endringer i dagpengeregelverket og endringer i arbeidsgivers økonomiske forpliktelser overfor ansatte når de var permittert. Programutviklerne, altså de som jobber med å utvikle de her nye IKT-løsningene, de jobbet på spreng. De måtte gjøre det fra hjemmekontor, fordi at hjemmekontor var den nye hverdagen for ansatte i NAV. På hjemmekontoret så utviklet de nye system som kunne håndtere de her nye løsningene. Totalt så fikk NAV 12 anmodningsvedtak fra Stortinget, og sånne anmodningsvedtak de fører med seg behov for både små og store endringer i systemene. Etter hvert så klarte NAV å følge opp alle de her anmodningsvedtakene. Selv om noen opplevde at en del av dem, og kanskje også noen av dem som var viktige for meg, tok litt lengre tid enn nødvendig. Men vi stolt av å ha levert på det. Brukerne fikk tilgang på tjenestene via NAV.no og arbeidsplassen.no. Når det gjelder henvendelsene og informasjonsbehovet på nav.no, så ble det veldig viktig for oss etter hvert.
På en normal mandag så hadde vi omkring 300 000 besøk på det her siden her. Mens mandag 16. mars så var det 850 000 besøk på nettsiden vår. Og det er voldsomt mye. I perioden mars til august så hadde NAV mer enn 52 millioner besøk. Og det er over 50% mer enn hva vi hadde på samme perioden i fjor. I tillegg så hadde vi en del chat-tjenester og skriftlig kontakt på NAV.no som ble veldig mye brukt i den perioden her. Og som fortsatt er mye brukt. Informasjon på hjemmesiden til NAV, NAV.no, blir fortsatt oppdatert og justert. Og sånn som det er nå, så er det 10 ulike bokser som folk kan velge i, og avhengig av hvilken situasjon man er i. Den er oversiktlig og grei. Det er litt det tilbakemeldingene vi får. På grunn av smittevernet så måtte NAV-kontoret stenge dørene for en periode. Vi sørget raskt for å få opp telefonnummer, lokale telefonnummer, og etter hvert NAV-kontor, der vi klarte å få opp lokale telefonnummer til lokale NAV-kontor, der brukerne og ikke minst arbeidsgiverne fikk muligheten til å ringe inn og få hjelp. I denne perioden her så har alle ansatte i NAV vært på jobb, men de aller fleste satt hjem og tok under henvendelsene. De fleste arbeidsrettede tiltakene, de ble satt i bero, og vi har og noen tilfeller der personer i tiltak ble ansatt fordi at arbeidsgiverne fikk et akutt behov for arbeidskraft. For en del bransjer så har det faktisk oppstått et større behov for arbeidskraft, blant annet innenfor helse, renhold og i landbruket. Og i enkelte andre næringer som dagligvarebransjen, for å møte det behovet, har våre markedsrådgivere stått på for å flytte på ledig arbeidskraft. Ellers så har vi vært nødt til å flytte en god del ansatte internt, fra annen saksbehandling til dagpengesaksbehandling. Og vi har også flyttet en del ansatte over i kontaktsenter. Og det er dagpengesaksbehandlinger og kontaktsenter som har hatt det største trykket til oss i denne perioden her. Og det har vært kjempeviktig å ha fått ressurser nok på de områdene der. Så litt om statusen nå. Som tidligere så nevnt, så er antallet helt ledige per nå litt under 12 000. Det vil si 4,8% i Trøndelag. Til sammenligning så var tallet før 12. mars rundt 6500 helt ledige, eller 2,7% bruttoledighet. Så vi har langt flere ledige nå enn det vi normalt har. Og det tror vi vil ha langt ut i neste år. Selv om det er mye usikkerhet om utviklingen og de prognosene som vi har nå. Vi ser at det opereres med ulike prognoser, og den her usikkerheten, den må vi nok love med en god stund fremover. Selvsagt veldig avhengig av hvordan smittesituasjonen blir, og hvordan den påvirker ulike deler av arbeidsmarkedet. Direktoratet de anslår et beste fall-scenario på ca. 100 000 helt ledige ved utgangen av året. Og det tilsvarer ca. 5,9% av arbeidsstyrken, altså et litt høyere nivå enn det vi har i fylket her. I tillegg så anslår de at vi vil ha ca. 50 000 delvis ledige. Ellers så tror jo SSB at ettervirkningene av smitteverntiltakene og nedgangen i internasjonal økonomi vil medføre at Norge vil være i en lavkonjunktur i flere år fremover. Mange av dem som var arbeidsledige før i pandemien er fortsatt ledige. Og her er det mange i NAVs prioriterte grupper. Vi har mange ungdommer som var ledige og som fortsatt er ledige. Vi har fått mange ungdommer som har blitt ledige. Vi har mange flyktninger som er ledige på arbeidsmarkedet. Og vi har mange personer med nedsatt arbeidsevne som strever med å komme inn på arbeidsmarkedet.
Det som er litt krevende for oss nå, det er jo det at herrene får nå sannsynligvis en betydelig lengre vei til arbeid. De skal konkurrere med alle sammen som er gjort ledige nå de siste månedene. Og når du da i tillegg og ser det at mange av dem som er gjort ledige nå, det er unge, nyetablerte og med liten eller ingen utdanning. Og en del av hverandre her så hjalp NAV dem ut i jobb i de årene det var låg ledighet. Altså før koronapandemien treffet oss. Og så er jo spørsmålet da, hva gjør vi for å møte disse utfordringene videre? Hva kan vi gjøre for at flere kommer seg tilbake i jobb, eller klarer å stå i jobben sin? Det som er viktig, det er at vi fortsetter å utvikle de digitale plattformene. Det er helt nødvendig for å håndtere de her store mengden arbeidssøkere som vi har nå. Vi klarer ikke å følge opp alle fysisk, og vi må da forsøke å legge til rette for at flest mulig kan hjelpe seg selv. Og da er jo hensikten med det å få mer tid til å hjelpe dem som trenger det mest. Vi er også litt opptatt av dette med mobilitet, og da snakker vi ikke bare om geografisk mobilitet, vi snakker også om yrkesmessig mobilitet. Det finnes faktisk en god del jobber. Det er mye jobber som lyses ut. Det er mange arbeidsgivere som har behov for arbeidskraft. Folk må kanskje i større grad flytte dit jobben er. Og kanskje så er det nok å gjøre det også midlertidig. Ellers, når det gjelder tiltak, så er lønnstilskudd til arbeidsgiverne et tiltak som vi har veldig god erfaring med, og som vi også ønsker å bruke mer i tida fremover. Lønnstilskudd er veldig bra på den måten at da får man en arbeidsavtale og har lønn fra arbeidsgiver. I tillegg så vil det være vesentlig for mange av dem som er ledige og utvide kompetansen sin sånn at de er kvalifisert til å ta ny jobb. Og av de virkemidlene vi i NAV rår over nå, så er det her de to beste virkemidlene som vi har mest tro på. Vi ser også at de har vært mest effektive tidligere. Vi er i dialog med fylkeskommunen om utdanningsretninger. Vi har fått flere innspill fra partene i arbeidslivet, nærings- og bransjeforeninger, om hva som er lurt å gjøre. Oppdraget med å få flere jobb, det krever naturligvis at vi fortsatt har tett og godt samarbeid med arbeidsgiverne og de som har jobbene, og best kjenner behovene for kompetanse og arbeidskraft. Her er noe av det vi gjør for å bidra til økt sysselsetting og et mer velfungerende arbeidsliv på tross av den krisen vi står til. Vi tror at ledigheten etter hvert nærmer seg det nivået vi hadde tidligere, så vil mangel på arbeidskraft faktisk da være en kanskje mer betydelig utfordring i Trøndelag enn mangel på arbeid. Og det er kjempeviktig at vi tar med oss de erfaringene fra denne perioden som sier noe om hva krisen har gitt oss av kreativitet og nye løsninger. Og liggens har vi jo sett at det har gjort en del ny etterspørsel i arbeidsmarkedet. Fremover så er vi nødt til å samle oss, alle etatene, opplærings- og utdanningsinstitusjonene, arbeidsmarkedsaktørene og brukersida, om de her gode tiltakene som vi kan gjøre for å få flere jobb. Og det er tiltak som bringer oss i lag og får oss tilbake til normalen. Da skal vi ta et lite sceneskifte igjen, så skal vi ta en liten samtale i sitter du bare? Ja, Mona Lersveen. Velkommen hit. Jo, takk for det. Ja. Du kan presen fortelle hvem du er jo da, selv. Det er noen bra start. Ja. Navnet mitt er Mona Breding Lersveen, og jeg sitter som leder av brukerutvalget til NAV Trøndelag.
Og det for oss et veldig viktig utvalg. Mm. Vi jo litt nysgjerrige nå på å høre hvordan erfaringen brukersiden har gjort seg også, da, under denne perioden med NAV. Du kan jo se litt om hvordan det driver i. Ja, altså for å begynne med så, en del sånt som har vært veldig positivt. NAV er jo en veldig stor og tung organisasjon, som det vanligvis tar veldig lang tid å få til endringer hos. Der hvor vi kan arbeide mange år for å få til endringer på ting, fra brukersiden. Men nå, når koronaen inntraff, så er jo, synes jeg at NAV egentlig snudde seg veldig fort. Fikk på, kjempefort, ja. Ja, det fikk på plass veldig mange gode løsninger, veldig fort. Og som du nevnte tidligere her, liksom at alle arbeidet faktisk fra hjemmekontor, og bare det å få alt å fungere fra et hjemmekontor, det er jo ikke bare det heller. Nei. Men sånn som eksempelvis så det med at de som måtte være hjemme med ungene fikk ekstra omsorgsdager. Det gjorde det jo mye lettere for hver enkelt, for vanligvis så har du jo 10 dager per unge. Og det at det håper seg det at de fikk dobbelt så mange dager og sånt, det letta situasjonen for veldig mange. Nå vet jeg jo det at det ble jo nullstilt, altså for de har jo brukt mange dager hittil i år allerede. Og jeg vet jo at fra 1. juli så ble det nullstilt igjen, og så får de nye 10 dager resten til det året. Så bare det å få på plass noe så enkelt, så fort, det letta situasjonen for veldig mange. Ja. Likens dere med forskudd på dagpeng. Mange ble jo ledig. Og vanligvis så må du jo vente på at en søknad innvilges. Men det har jo rett og slett ikke vært, ja, ikke vært folk nok til å få det behandlet kjapt nok. Så det at mange fikk, alle ihop fikk forskudd på dagpengene, i år vært kjempebra. Du var inn på dere med hjemmesiden. Og der må jeg si at det har vært veldig bra hjemmesiden og navigert utifra under koronapandemien. Og det har vært veldig mye lettforståelig tekst, men det har faktisk også vært en del videoer som forklarer en del. Og det har, håper jeg, bare det at det er noen som står der og forklarer deg og viser deg, det gjør jo mye lettere. For da er faktisk en person der også, som forklarer, ikke at du bare må lese og tolke ting. Veldig, veldig bra å høre at mye av det vi har gjort har virka bra. Vi har jo, fra vår side så opplevde vi kanskje det at vi synes det tog litt for lang tid å få på plass ting også. Ja. Men samtidig så i et sånt tidsperspektiv som vi har hatt på ting før, så gikk det jo veldig mye fort, egentlig. Ja, må ta frem sånt som er positivt også. Ja, må det. Eller sånt som i forhold til det som ikke var så like bra, da. Så er jo håpet seg den gruppa som ikke har krav på dagpeng, og altså dem som kanskje nettopp har kommet ut i, nettopp fått seg en jobb, og ikke har arbeidet lenge nok til at de faktisk har krav på dagpeng. For de var jo faktisk også en del to. Og det siste sikkerhetsnettet de egentlig da hadde, det var jo økonomisk sosialhjelp. Men for veldig mange av dem, så tok det litt lang tid før de i hele tatt fikk levert den søknaden. Fordi at ikke kom de gjennom på 55, 55, 33, 33. Og ikke kunne møte opp på det lokale NAV-kontoret. Alle har heller ikke internett. Så det har vært litt kronglokt for en del. Og mange av dem tenker heller ikke på det at det faktisk, de også kan finne informasjon om det lokale NAV-kontoret på kommunens hjemmesida. Det er ganske ukjent for vanlige mann i gata. Sånn at det tok litt tid før de ekstra telefonnummerne kom ut til befolkningen, for å se sånn. Og det tenker jeg at i forhold til det siste sikkerhetsnettet mange har, så tok det for lang tid. Det synes jeg. Det er nok en gruppe som vi jo har ekstra oppmerksomhet rundt nå, og som vi også kommer til å fortsette å ha oppmerksomhet rundt, for alle sånne omlegginger
er litt kritisk for den gruppen som kanskje ikke klarer å nyttiggjøre seg av, av de nye løsningene like fort som, som man har. Ja. Eller så har vi også den ungdom og andre også som var ute I tiltak. Mm. Som ble, som du nevnte tidligere, sendt hjem fra tiltaksplassene sin. Ja, de ble sendt hjem. Vi, dere kan ikke være her på grunn av korona. Ja. Og så fjer de hjem, da, og så sitter de der og spekulerer at ja, hva skal jeg gjøre nå da? Hvor lenge var det her, da? Når kan jeg komme tilbake? Altså, hva skal jeg fylle dagene med? Og så videre. Det jo kanskje en gruppe som, blir, som ikke har noe spesielt godt av en sånn usikkerhet. Ja, det det, vet du. Mange tørre her, de har jo ja, mange har jo en del store utfordringer fra før. Mm. Og ungdom jo også en prioritert gruppe I NAV. Og det som litt uheldig forhold til den gruppa at de håper seg ble sendt hjem over så lang tid for hjem og satt seg kanskje og spilt dataspill, for hva skulle de ellers fylle dagene med? En del av dørene her bor jo for seg selv, så de har jo ikke noen foreldre kanskje til å følge opp seg. Og det håper jeg, og det med at de begynner å spille, kanskje snur døgn og så videre. Ja. Det, og det skal vel ikke, det skal vel ikke gjøre ting på en annen måte før at det blir en vane, eller? Det går fort, ja, det å snu. Snu kanskje spesielt for en gruppe som sårbare fra før. Ja. Mm. Mm. Så det tenker jeg det og, ja, og det tok for lang tid før her han her kanskje ble hektet tak I igjen da. Mm. Ja. Jeg vet det fortsatt ikke alt som hektet tak I. Det arbeides med, men det jobbes med det og det, det stor oppmerksomhet rundt å fange opp den, den gruppen her. Ja. Og så det jo litt utfordrende når fortsatt en del har hjemmekontor. Lær om vi begynner å ha mange tilbake på, på kontorene, og så det en gruppe som vi må være litt kreativ for å, for å få til gode møter med. Og det tenker jeg, altså med, for jeg håper seg en gruppe her, så jo dere med det fysiske møtet veldig viktig. Mm. Og det mange måter man kunne gjort det på. De sa jo at det var jo mulig å holde, altså hvis du holder avstand, ikke sant? Mm. Så var jo ikke noe problem. Hvorfor ikke ut og gå tur, rett og slett? Ut I fresk luft og ut og gå tur, bare for å få, ha litt annen dialog. Mm. Mm. Så her kan vi være kreativ. Her kan man være kreativ, ja. Ja. Sitte I en bil og snakke med noen også, det jo veldig, veldig ufarlig. Og de å slippe å sitte og se noen. Ja, det, ja. Det, for det også mange det som har vanskeligheter med, ikke sant? Så det... Så ellers jo håpet seg den gruppa også, som ikke mestrer de digitale løsningene. Da. Ja. Husker ikke jeg prosentene sånn eksakt, men jeg mener, jeg har hørt at det rundt 20%, som av forskjellige årsaker ikke mestrer de digitale løsningene. Og de sliter jo forferdelig med å få til nødvendig informasjon. Og faktisk å få gjort det som skal gjøres. De jo helt prisgitt at det, nå som koronaen var, prisgitt at det var noen rundt seg som kunne hjelpe seg. Ja. Og det en gruppe som jeg tenker vi må ha mye fokus på fremover, I tillegg til arbeidsledige. Ja. Ja, det ikke sånn at alle sammen bruker de digitale løsningene, og det veldig viktig at vi oppmerksomme på. Ja. Skal vi gå litt videre, Mona? Vi jo litt opptatt av hva vi skal ha med oss av det her videre også. Ja. Og det jo, altså det jo, vi har jo gjort oss en del gode erfaringer fra begge sidene egentlig. Mm. Og så selvsagt noen erfaringer som gjør at vi kanskje ikke, som vi ikke tar med oss videre også. Mm. Men du kan jo si litt om det. Hva tenker du? Jeg tenker vi må ta med oss både det som har vært positivt og det som ikke har vært like positivt. Mm. Fordi at det som har fungert bra, det må vi fortsette å gjøre mer til. Og det som ikke har fungert, det må vi prøve å finne andre løsninger på. Mm. Og det med digitalisering, altså det jo noe som hele samfunnet opptatt av. Det pågår I, uansett hvor vi hen. Så jeg snakker om digitalisering. Og det kan man se veldig mye om, på både godt og ondt. Men det, hvis vi skal se fra, I forhold til NAV, da, så tenker jeg at har ikke vært for at ting har vært så digitalisert fra før, så har vi hatt kjempeproblemer 12. mars. Og utover. Det har du veldig rett I. Vi har snakket om I flere sammenhenger at hadde det vært 2-3 år tidligere, så hadde det vært en mye større utfordring for oss og da og for samfunnet. Ja, det har vært det. Mm. Og det tenker jeg viktig. Vi må videreutvikle de digitale løsningene, slik at alle dem som kan nyttiggjøre seg det, faktisk kan gjøre det.
Og så tenker jeg det i forlengelsen til det, at det at vi håper at den tida som man da sparer inn på dem som synes her er greit å bruke, må man da bruke på alle dem som ikke mestrer her så godt. Mm. Eller ungdommer, eller altså dem som trenger kjettere oppfølging, rett og slett. Mm. Fordi at det er jo viktig det at du tenker på at de digitale løsningene, det, det skal jo brukes med forsiktighet. Mm. Fordi at det erstatter jo ikke det mellommenneskelige, altså de dimensjonene. For det møte, fysiske møte mellom personer, det er bestandig kjempeviktig. Det er godt å snakke med kvartenger. Det er veldig godt å snakke med kvartenger. Ja. Og det er mye vi sier. Ja. Og det er mye vi sier med kroppsspråk. Ja. Ja. Og skal du kunne bruke digitale løsninger og snakke med noen via skjerm, som du har vært snakket om tidligere i dag, så er jo det at skal vi bli kjent med noen via en skjerm, så fungerer det veldig dårlig. Ja, ja. Det, ja. Og så er vi jo forskjellige da, for noen så gir jo litt energi å treffe folk også. Ja, du får til en helt annen diskusjon, du får til en helt annen. Ja. Og så tenker jeg at skal man videreutvikle noe, så skjer det faktisk i det fysiske møtet. Mm. Ja. Det er da du får opp ideene, det er da du kanskje får motivasjon og impulser til å faktisk... Mm. Ja. Mm. Og som arbeidssøker så kan det hende at du faktisk trenger den motivasjonen, du trenger den impulsen for å rett og slett klare å komme deg videre. Ja. Yes. Jeg sa jo litt om det på innledningen, at de utsatte grupperne på arbeidsmarkedet nå, de som kanskje har behov for inkluderingsarbeid og mer støtte til å komme seg i jobb, for dem kan det bli krevende. Mm. Nå er mange flere grupper som er ledige også. Så du kan jo se litt om det. Hva tenker du rundt den gruppen? Ja. Arbeidssøkerne som nå kanskje blir stående, det blir litt vanskelig for dem da, når det blir veldig mange som er ute på sånne markeder. Kunne jeg snakket om lenge. men det er jo sånn at altså, den gruppa den er jeg faktisk veldig bekymret for. Jeg tror det er viktig at vi har et høyt fokus på den gruppa. Da snakker vi funksjonshemmede, vi snakker ungdom, vi snakker arbeidsledere, vi snakker innvandrere. Og det håper jeg tror det er viktig for alle, uansett hvilke grupper vi snakker om her, å faktisk bruke god tid mellom veileder og brukeren, på å faktisk bygge en god relasjon og skape en trygghet. Fordi at hvis ikke, så kan de fort ta på seg maske, og ja, egentlig ikke gi inntrykk, altså fortelle ordentlig hvilke ting faktisk er. Så det å komme dem litt opp under hua, det tror jeg er viktig. Og da får du frem også signal på hva er interesseområdene, hva liker de å holde på med. For en gruppe her som kanskje sliter mest, så er jo dere med å bruke interesseområdene deres, for det skaper motivasjon. Det skaper lyst. Det skaper ideer. Og med å bruke det, så kan det være mye mye lettere da. Det små er at den gruppa trenger jo også ofte mye mer fysisk eller hyppig fysisk kontakt og fysiske møtepunkt, fordi at de trenger kjettere oppfølging, rett og slett. Det er heller ikke bare det å kanskje ha kontakt via den digitale løsningen. Nei, man må rett og slett møtes. Så for denne gruppa så er det viktig å få til de her fysiske møtene. Ja, det tror jeg. Spesielt for dem. Og så tenker jeg at det er oppimot arbeidsplassene igjen da, så er det viktig at NAV arbeider for å få til et godt samarbeid med dem. Da snakker jeg både store og små, både offentlige og private. For jeg tenker at sånn som det er per i dag, så er jo ofte det private markedet mye flinkere enn det offentlige. Ja, det er litt forskjell på tilsettingsprosessene i privat og offentlig virksomhet, og det påvirker helt sikkert det her. Ja, og jeg tenker at det er jo mange plasser som tar imot noen på tiltak, men ikke nødvendigvis har som plan å ansette etterpå. Og det tenker jeg det bør være litt sånn at, for hvis de fungerer godt i det tiltaket, så er det ikke sikkert de fungerer like godt i et nesten likens tiltak på en annen plass. For det er mange faktorer som spiller inn her. Så det tror jeg er også viktig at arbeidsplassene har en tanke om at hvis det fungerer godt, vi får til det her, så har vi en plan om ansatt i en eller annen stilling.
Så den jobben som da vi gjør ut mot arbeidsgiverne nå for å selge inn og forklare og ha dialog med dem, den mener du kjempe... Ja, den utrolig viktig. Ja. Mm. Og jeg tror det viktig å holde på seg å være litt tydelig også, på hvordan forventning har faktisk brukerne. Mm. For at det ingen brukere som kjent med at ja, nei, det ble tiltak her en periode, og så får vi prøve noe annet, for det ble ikke noe der etterpå, liksom. Eller gå tilbake til... Ja. Sånn, litt sånn tilleggsspørsmål, Mona, vi tar det på sparsken. Det er vi. Ja. Hvordan opplever du at kunnskapen til arbeidsgiverne er på her med å ta imot mennesker som har funksjonsbegrensninger? Det er veldig forskjellig, fra plass til plass. Mm. Og sånn, egentlig så kunne jeg jo tenkt meg at NAV kunne på sett og vis invitert inn arbeidsplasser på temamøter om forskjellige funksjonshemminger da. For å spre informasjon ut til bedriftene, for jeg tror rett og slett mange bedrifter tror at, ja nei, dem som har de diagnosene der, dem får vi ikke å gjøre noen ting liksom. Det er litt mitt inntrykk også, at det er fordommer, men det er ikke det. Altså, det er litt sånn kunnskapsløshet også, om hva det. Folk faktisk kan gjøre på tross av. Ja. For det, som jeg sa, det handler også litt om at det snakkes mye om at det skal være alle skal ha muligheten til å få 100% stilling. Men mange av dem som er funksjonshemmet har kanskje mer enn nok med en 20%. Ja. Men en 20% det er viktigere enn ingenting. For det har noe med det å føle deg nyttig i samfunnet. Det har noe med å, ja, at noen trenger deg, at noen ser deg, noen har behov for deg. Det gjør mye med den psykiske helsa, og den psykiske helsa er jo, tror jeg, vi rett og slett i forlengelsen til korona her, er viktig at vi har fokus på. For alle har en psykisk helse. Mm. Det tror jeg var gode ord til slutt, ja, Mona. Jeg har lyst til å si en ting til slutt, ja. Så si en ting til slutt. Vær så god. For jeg tenker det at akkurat dette her, det snakkes mye i forhold til det her med inkludering og den biten der, det er faktisk ikke bare noe som opp til NAV, det må faktisk være et samarbeid mellom både helse, velferd, oppvekst og utdanning for å få til dette her. Og det må begynne allerede mens de går i barnehage og barneskole. Det må være et mye kjettere samarbeid hele veien for at vi skal få til dette. Jeg synes det var gode siste ordet. Samarbeid er kjempeviktig. Det er viktig. Ja, og det setter vi to strek under. Det gjør vi. Ja. Tusen takk for praten, Mona. Jo, likevels. Da holder vi på å nærme oss slutten på dette her. Når vi nærmer oss slutten, så er det jo litt viktig å takke dem som har bidratt til at vi har fått laget til årets konferanse. Den ble litt annerledes enn det vi vanligvis har. Neste år så håper jeg jo det at situasjonen er sånn at vi kan treffes på Stiklestad igjen til en konferanse. Jeg vil gjerne takke dem som har bidratt til her, arrangementskomiteen og Kamerat som har produsert det tekniske. Det blir sendt ut evalueringsskjema på mail til alle sammen som har meldt seg på. Og ettersom det er første gangen, i hvert fall i denne sammenhengen, at vi gjør noe sånt som dere her, så er det veldig interessant å få noen tilbakemeldinger på det. Det er jo erfaring og vi ønsker å lære av det. Opptakene til denne sendingen her blir leggende tilgjengelig på FFO Trøndelag sine nettsider, og det er også mulig da å dele med dem som ikke kunne delta i dag. Så med det ordene der, så tror jeg vi sier tusen takk for at dere har fulgt med, og ha en fortsatt fin dag.